folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen og en ny smakstest. Før jeg starter denne videoen her, så gjerne smell like hvis dere liker smakstester. By the way, tusen hjertelig takk for 21 000 abonnenter. Det setter sykt stor pris på. Det betyr så sykt mye. Er du ny, gjerne abonner hvis du ønsker det. Jeg har et mål om å nå 30 000 i løpet av året. Hvis det skjer at jeg når 30 000 følgere i løpet av året, så skal vi ta en tatuering som 30K spesial, som dere bestemmer hva skal være. Men samme det, bare la oss hoppe inn i videoen. For cirka en ukes tid siden så var jeg og kjæresten min i Oslo på tur, og da fant jeg disse to energidrikkene her, som er laget av cola. Altså cola, Coca-Cola Company har kommet med egen energidrikk. Og jeg er sånn som hukker tak i alt som er nytt, som virker spennende, og tenker at det skal jeg teste, og det skal jeg lage video av. Og da tenkte jeg med de her også. Det er en Cola Zero energidrikke, altså uten sukker, og en vanlig cola. Det som står bak her er jo da selvfølgelig at du skal ikke drikke det hvis du er gravid, eller hvis du er ømfintlig mot koffein, og hvis du er barn, så skal du helst ikke ha i det energidrikket da heller. Jeg er i hvert fall veldig spent på hvordan det her smaker, fordi cola er jo favorittdrikka mi. Men spørsmålet er om energidrikken er så god at det smaker energidrikk med litt cola smak i, eller om bare hele driten er ødelagt, det vet jeg ikke. Men jeg tenker vi skal starte med Cola Zero, altså denne uten sukker. Jeg er en av de som drikker Cola Zero veldig ofte på grunn av kaloriene. Når jeg har lyst på noe søtt og liksom har lyst på noe med cola-smak, så blir det det. Disse fant jeg da på Narvesen, eller 7-Eleven-butikk, eller et eller annet stryk, jeg husker ikke. Lukter energidrikk, og lukter faktisk litt Cola Zero. What? Det var veldig sært. Den var jo ikke vond. Det smakte ikke bare Cola Zero, men du får også litt av den der typiske energismaken. Den litt sånn, jeg vet ikke, den bittere smaken i bakgrunnen som jeg føler er de fleste energidrikker. Den har den der også, og du har den cola smaken, men jeg føler liksom at det kanskje er litt sånn, det smaker som en daud Cola Zero, altså en Cola Zero uten kulsyre. Det er jo litt grann kulsyre i den, men det er ikke mye. Mens det inneholder litt grann smak av en type energidrikke. Jeg vet ikke, den var ikke vond, men det er ikke beste energidrikken. Jeg synes den funker liksom. Skal jeg gå for en energidrikke? Er jeg giret på den energidrikkesmaken? Den bittre smaken som jeg snakker om, som pleier å være de fleste energidrikker, så går jeg ikke for den her, ass. Det gjør jeg ikke. Men skal jeg gi den en terningkast, så tror jeg det blir en treer, ass. Fordi den er ikke vond. Men den er heller ikke god, og ja, den er sånn midt i mellom, det er sånn, det funker, jeg kan drikke den opp liksom. Ja, nå slokna jo skjermen bakgrunnen her, men det spiller ingen rolle. Nå går vi over til colaen, den vanlige cola. Med tanke på hvordan den andre smakte, så lurer jeg på om den her kan kanskje være bedre. Det lukter absolutt det samme, det er helt likt som den andre. Ganske lik smak også, altså. Definitivt lik smak. Men det er selvfølgelig smak ut av Cola Cola Zero, men det er veldig lik smak i den. De hadde bare ikke den der typiske ettersmaken av de brusene som ikke inneholder sukker. Men de er ganske like smak, altså. Litt grann hakket søtere, men ellers så er de veldig like smak. Med tanke på hvor splittet Cola Cola Zero vanligvis er når det kommer til smaken, så er de her ganske like i forhold til det vanlige, så det er jo positivt da, men litt grann søtere, samme energismaken som på den andre. Jeg vil nok gi den en terningkast 3 da nå. Den var ikke noe bedre selv om den var med sukker. Jeg tenker at begge to er ganske lik smak, og ville jeg gått for noe da, så tror jeg faktisk jeg hadde gått for den uten sukker, ja. For jeg synes den var så likt i smaken. Uansett, folkens, har dere smakt denne energidrikken? Hva synes dere? Hvilke er best? Synes dere den smaker likt? Kommenter i kommentarfeltet. Så var det her da dagens video, folkens. Jeg håper dere likte det dere så, og så snakkes vi i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt!